En gave baller som vi alle bodde på. Den ingen får ta fatt i, ingen liker. Jeg har så lyst til at foreldrene til våre elever skal sitte i salen. Det er ganske mange skuffelser å ha barn med funksjonsnedsettelse eller variasjoner. Og mitt store ønske er at de kan sitte i salen nå i kveld og tenke at han er min.